Jeg hadde min lille gutt å bære det for. Men da denne siste fornedrelsen kom til, var min egen tjenestepike. Da sverget jeg ved meg selv, dette skal ta slutt. Og så tok jeg makten i huset. Hele makten. Over han. Over alt det øvrige. Svann! Gjengangere. Paret fra spisestuen går hjem.